For 8 år siden så fikk jeg livet mitt snudd totalt på hodet. Frem til da så hadde jeg vært en veldig aktiv fysioterapeut. Jeg elskte å drive på med friluftsliv. Og jeg brukte stort sett alle ferier og all fritid på klatring og skikjøring og sånne ting. Så fikk jeg en skulderskade som måtte opereres. Og jeg var uheldig og våkna opp igjen med komplikasjonen komplekst regionalt smertesyndrom. Det betyr at jeg våkna opp igjen fra narkosen til et smertehelvete jeg ikke i mine villeste fantasier ante at fantes. Og jeg trodde jeg visste noe om smerte. Jeg hadde jo behandla smertepasienter. Og jeg hadde jo hatt en del vondter i forbindelse med et aktivt liv. Men nå skjems jeg over hvor lite jeg egentlig visste om hva pasientene mine gikk gjennom. Det finnes helt andre dimensjoner av smerte. Og for meg så kjentes det ut som om noen hadde helt bensin i blodårene på meg og tent på. Og det var ingenting som stoppet smertene. Jeg prøvde masse forskjellige medisiner. Ikke effekt. Og morfin, det brukte jeg for å ta smertetopper. Ikke for det at dempa smertene mine, men for det at når dosene ble høye nok, så sovna jeg til slutt. Jeg ble tilnærmet invalidisert. Jeg tilbrakte store deler av døgnet bakoverlent i en lenestol, bygget opp med masse puter rundt meg for å redusere smerte. Bare det å sitte på en vanlig stol, sånn som jeg gjør nå, det var så smertefullt at jeg prøvde å unngå så mye som jeg kunne. Og det skulle ingenting til før smerte kom ut av kontroll. Bare noen dulta borti skuldra mi, eller jeg gjorde en litt forhasta bevegelse, så kunne jeg ha ukontrollerbare smerter i dager til uker. I tillegg til alle smerten så ble jeg sosialt isolert. Det var vanskelig å ha overskudd til å gå på besøk og ha besøk. Jeg fikk søvnproblemer, og stresstoleransen var på det verste så dårlig at jeg tålte verken lys eller lyd. Legene de hadde stort sett gitt meg opp. Og fortalte meg at jeg måtte lære meg å leve med dette. Men jeg har erfart at det finnes smerter det er vanskelig å lære seg å leve med. Og det viser jo igjen også på selvmordstallene i denne pasientgruppa. Og tanken på at jeg sjøl kunne ta livet mitt, den fungerte som en trøst for meg. For jeg visste at hvis ingenting annet hjalp, så hadde jeg i alle fall én sikker vei vekk fra smerter. Munntørrheten. Bivirkningen. Så jeg oppvokst i en tid og i et miljø der cannabis gang etter gang har blitt framstilt som et kjempefarlig narkotika. Det betyr at jeg hadde masse motforestillinger. Og det tok veldig lang tid før jeg prøvde første gangen, selv om jeg hadde hørt om smertedempende effekt. Men når jeg prøvde, så var det første gangen på 4 år at smertene forsvant. Borte. Men det var uaktuelt for meg å gjøre dette her illegalt. Og jeg hadde fortsatt en del motforestillinger som måtte brytes ned, så jeg måtte lese en del faglitteratur. Og så var det òg et økonomisk spørsmål. For hvis jeg skulle gjøre dette via resept, så ville det koste meg mellom 40 og 60 000 i året. Og det var mye penger for meg. Men til slutt så bestemte jeg meg, og jeg gikk til fastlegen min og sa at nå vil jeg prøve. Og jeg er veldig heldig, for jeg har en lege som støtta meg på det, selv om smerteklinikken avviste meg og ikke ville ta meg inn på time for å diskutere medikamentet i gang. Og jeg fikk da resept på cannabis-sprayen Sativex, som du viste bilder av. Det betyr at jeg tar 4 spray under tunga hver dag. Og jeg har ikke de bivirkningene som du viste i filmen. Det har jeg ikke. Men dette her var ikke noe sånn vidundermedisin som gjorde meg frisk over natta. Det var det ikke. Men det hadde noen veldig viktige effekter. Det dempa smertetopper med 50%. Det var det ingen andre medisiner som hadde klart. Tidligere, når jeg fikk en smertetopp, så hadde jeg ukontrollerbare smerter i dager til uker.
eller i uke faktisk. Nå var det redusert til noen dager. Jeg fikk mindre muskelkrampe, og jeg fikk mye bedre stresstoleranse. Og til sammen så ga dette meg jo det alburommet jeg trengte for å få effekt av det opptreningsopplegget jeg hadde prøvd å følge hele veien uten å lykkes nevneverdig med det. Jeg tror egentlig det var bare meg selv som så framgang, innbilte meg at jeg hadde framgang. Men nå har jeg altså redusert mine gjennomsnittssmerter med 80%. Jeg tåler mer og mer, og jeg tar tilbake større og større deler av et normalt liv. Og jeg kan med hånda på hjertet igjen si at livet er verdt å leve. Og bare for å ta den, altså, jeg sitter ikke her i dag for å ukritisk forherlige cannabis og påstå at det hjelper for alt og alle. For det gjør det ikke. Det er ikke alle som får effekt, og det er heller ikke alle det er egna for. Men jeg har jo erfart hva det har gjort i mitt liv. Og når jeg snakker med pasienter som lever i sykdomshelvete, at tilstander der cannabis har vist seg å kunne ha effekt, og der andre medikamenter ikke gir noe særlig lindring, ja, så synes jeg nesten det er umoralsk at ikke vi lar dem få prøver.